Ærede president, sitat. Ambulansesituasjonen i Gudbrandsdalen er et resultat av en tjeneste under vanvittig press, sitat slutt, sier tillitsvalgt for Delta til Gudbrandsdalen Dagningen 22. januar 2020. Jon 37 sier i avisa Valdres 21. januar 2020, sitat. Våkn opp, døgnplasser trengs som aldri før, sitat slutt, om nedbygging av døgnplasser i psykiatrien. Hvor langt kan sitat, effektiv ressursbruk, sitat slutt, gå, som statsråden sjø trakk fram i sykehustala 2020, før det går ut over tjenester i helsevesenet? Statsråd Bent Høie. President, regjeringen har lagt rett for ikke minst at betydelig flere pasienter har fått hjelp i sykehusene med å øke kvaliteten på behandlingen og få ned ventetidene. Sykehusøkonomi har vært et viktig satsingsområde for regjeringen, og derfor har også sykehusene blitt prioritert i hvert statsbudsjett vi har lagt frem siden 2013. I budsjettet for 2020 er sykehusene styrket med 1,58 milliarder kroner. Og dette også viser at vi fortsatt prioriterer sykehusene. Men det er helt riktig at helsetjenesten vår står om forbi større, flere utfordringer som legger press på måten som vi gjør jobben på, og de som jobber i sykehusene. Folketallet øker, spesielt de eldste aldersgruppene. Det gir økt behov for spesialisthelsetjenestene. Muligheten for økte ressurser til helsetjenesten påvirkes også, selvfølgelig, av situasjonen generelt. Det er en aldrende befolkning, og ikke minst også i framtiden, reduserte inntekter fra det som i dag er vår viktigste næring, oljenæring, vil gjøre at vi overalt i Norge er nødt til å være veldig nøye på hvordan vi prioriterer ressursene fremover. Og skal vi sikre en bærekraftig helsetjeneste, så er vi nødt til å bruke kompetansen til våre ansatte på best mulig måte, utnytte de mulighetene som teknologi og ny teknologi gjør, og ikke minst også utnytte de mulighetene som ligger i å organisere oppgavene våre på en bedre måte, og dette gjelder også helsetjenesten. Så med dette er det også nødvendig at sykehusene alltid ser på måten som en driver tjenestene sine på. Det er viktig at når en gjør det, så gjør en det i god dialog med fagfolk, med kommuner og ikke minst med pasientene og brukerorganisasjonene. Og jeg legger til grunn at eventuelle endringer i pasienttilbudet skjer selvfølgelig innenfor de rammene som en har, med sørge for ansvar og at kvaliteten i pasienttilbudet blir ivaretatt. Representanten Knutsdatter Strand bruker døgnplasser i psykiatrien som et eksempel på at helsetjenesten er under økonomisk press og at det gir et dårligere tilbud. Behandlingskapasiteten innen psykisk helsevern har totalt sett økt, flere får hjelp og ventetidene går ned. Regjeringen har gjennom Nasjonal helse- og sykehusplan gitt oppdrag om å nå analysere befolkningens fremtidige behov for psykiske helsetjenester, og det skal også inkludere behovet for døgnplasser. Når det gjelder ambulansetjenesten i Gudbrandsdalen, så viser jeg til mitt skriftlige svar på spørsmål 715, og i svaret fremgår det at Sykehuset Innlandet har en god utbrukt ambulansetjeneste, beredskapen er ivaretatt, og de fleste oppdragene løses innenfor anbefalt responstid. Strand? Ja, god president. NRK skriver denne uka om situasjonen ved Kalnes sykehus, der foretakstillitsvalgt forteller om at sitat, de antatte opplever arbeidssituasjonen i psykiatrien som særdeles krevende. Mange slutter, de orker ikke lenger. Folk går omtrent gråtende hjem fra jobb, sitat slutt. Statsråden er opptatt av organisering og forbedring av tilbudet, og da er det interessant at ved sykehuset Østfold er det første gang psykiatri og somatikk er samlet, men antall senger i psykiatrien ble redusert fra 200 til 90. De siste årene har belegget på psykiatrisk avdeling på Kalnes vært på 103%, og bare i januar 110%. Overbelegg er normalen, sier fungerende klinikksjef ved psykisk helsevern ved sykehuset til NRK. Som et nybygd sykehus som skal svare på helseutfordringene i lang tid fremover, hvordan mener statsråden at planlegging og effektiviseringskrav her leverer på sykdomsbildet og behovet til innbyggerne i Østfold? Statsråd Høie. President, ja, sykehuset i Østfold ble planlagt under Arbeiderpartiet når de satt i helsedepartementet, men erfaringene fra den jobben som ble gjort da, den har vi
tatt med oss, og derfor har jo blant annet Helse Sør-Øst nå økt eller redusert forventet beleggsprosent i de nye byggeprosjektene som de skal planlegge fremover, nettopp basert på de erfaringene. Og så har vi som sagt nå startet også et arbeid for å se hva som er det fremtidige behovet for døgnplasser innenfor psykisk helse. Men også innenfor psykisk helse så er det sånn at en kan løse oppgavene på nye og bedre måter for pasientene. Et veldig godt eksempel på det er jo måten som vi nå behandler pasienter med tvangslidelser på. Dette var pasienter som var tidligere inneliggende pasienter over lang tid, med ganske varierende resultater, men der Norge har utviklet en ny behandlingsmetode, 4-dagersmetoden, som gjør at disse pasientene nå i betydelig større grad får poliklinisk behandling og bedre resultater. Utsvarte Strand. President, styrking av statsråden snakker om, og utvikling av tjenester, er det ikke samme opplevelsen av for pasienter og ansatte i førstelinja, som de sterke historiene i avisene forteller om? Og økt behandlingskapasitet i psykisk helsevern må også bli sett i sammenheng med sengplasser, som for eksempel Jon forteller veldig sterkt at det er et behov for. Sykehuset Innlandet planlegger nytt Mjøssykehus. Situasjonen for dagens pasienter og behandlingstilbud er bakteppet ved at jeg stiller spørsmål her i dag. Situasjonen ved Kalnes bekymrer når det sykehuset skulle vise vei for samlokalisering innenfor somatikken og psykiatrien. Derfor blir jeg bekymret når Sykehuset Innlandet i sitt eget magasin nummer 4 i 2019 skriver at man med rammer for nytt sykehus vil dekke om lag 3/4 av det framskrevne kapasitetsbehovet i Innlandet. Hva vil statsråden si til folk som Jon og ansatte som i Delta i Gudbrandsdalen som står frem og forteller om en uholdbar situasjon, et vanvittig økonomisk press som ikke sikrer behovet som er? Statsråd Høie. President, jeg er helt overbevist om at det grepet som er gjort i forbindelse med sykehuset i Østfold, og som også gjørs nå når en planlegger andre sykehus i landet, nemlig å samle psykisk helse og somatisk helse på et sted, var helt riktig og er riktig for fremtiden. Vi ser jo at mennesker med psykiske helseutfordringer og alvorlige psykiske helseutfordringer og rusavhengighet har en forventet levetid som er 20 år kortere enn befolkningen ellers. Det er det mest alvorlige og graverende utslag av sosial ulikhet i helse som vi har i Norge, og dypt urettferdig. Og når en hovedforklaring på det nettopp handler om at en ikke får den samme hjelpen for en del helt vanlige somatiske sykdommer, som hjertekarsykdommer, kreft, diabetes, så forteller det meg veldig tydelig at det er riktig å i større grad sikre at disse tjenestene er samlokalisert på samme sted. Så er det sant at jeg forstår veldig godt at mange som jobber i tjenesten opplever en veldig krevende hverdag, ikke minst innenfor psykisk helse, der vi nå gjør et stort løft med innføring av pakkeforløp for psykisk helse, som er arbeidskrevende og krever veldig mye av de ansatte.